bra. Og teamet skulle få fire uker fra da. Vi ble sjukmeldt og måtte på trygdekontoret med ei bunke med papir og alt der. Vi kom der rundt 2:30. Døra var låst og et haspetre sto og gliste rått og sa: ikke noe å gjøre med det. Det er bakkra og lat som en makkra. Driv med skivblad og snakk. Ja, fy for et bakkra. Det er bakkra. Du skal jaggu ha takk. Den får til og med betalt for å gå rundt og oppføre seg som makk. Skjært opp og lagt ned på fat, spist opp av kemmer og tekniske tat. Og de tygde og spøtta meg ut før jeg gikk derifra. Vi rulla videre ut mot fylkeshuset, ville innom veikontoret der. Skulle lage med en trasé, men han var skranke, han gikk i kne. Skitblad og snakk. Ja, fy for et bakk. Å ja, det er bakk. Du skal jaggu ha takk. De får til og med betalt for å gå rundt og oppføre seg som bakk. Ja, det er bakk. Og lat som en makk. Driv med skitblad og snakk. Ja, fy for et bakk. Er du kommet inn igjen? Gå ut, sa jeg!